Hei alle sammen! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Nei, ble du flau nå? Nå ble Dennis flau. Hei folkens! Hei. Nå er vi tilbake i egen stugu. Hva sitter du med der, Dennis? En julekalender. For vi er så heldige å ha fått denne her sponset av Makestyle. Og det er ikke bare... Makestyle! Vi synes jo at det er fantastisk med en julekalender. En ferdig julekalender. Så slipper man å styre og gå rundt og handle. Det er så mye tid du bruker for å spare på det her. Ja. Se her, bang, boom, vær så god. Til alle dere menn som har en kjæreste, som har en jente. Eller en pike i livet ditt. Er ikke du dette her en genial kalender å gi? Hvis dette her er alt du trenger liksom, for å gjøre damen din fornøyd, så er jo det sykt bra. Så? Vær så god. Her har du. Her har du. Sånn. Julekalender. Ja. For du husker jo hvordan det gikk i fjor da du... Ja, jeg kjøpte rød lys til deg i pakkekalender. I fjor skulle vi da ha vår første pakkekalender til hverandre. Annen hver dag skulle vi da åpne. Ja. Jeg vil bare si meg en gang at min pakkekalender var dobbelt så bra som din. Sorry. Det var det ikke! Du fikk alt du ønsket deg. Nei. Du fikk absolutt alt du ønsket. Jeg fikk noen bokser liksom drikke. Du fikk flakslåd. Du fikk masse kult ting. Jeg fikk flakslåd! Ja, og du fikk alt du ønsket deg. Du fikk de tøpslene dine. Du fikk den porselen. Driten som står der. Du fikk faen så mye bra. Jeg fikk såp. Du fikk alt du ønsket deg. Jeg fikk bokser og... Jeg fikk røde lys i den kalenderen. Dennis vet at jeg hater røde lys. Ja, det koster 5 kroner på Nille. På Nille. Det spiller ingen rolle. De har mange fine gaver på Nille, men uansett, det var bare det at... Nille. Det var sånn... Ja, uansett, den kalenderen, vi var ikke så... Vi engasjerte oss ikke så mye i den kalenderen i fjor. Vi hadde litt dårlig tid, men nå har du en fantastisk kalender i en og samme pakke. Jeg synes faktisk vi skal ta en liten titt på dette. Så alle gutter der ute, dette her er jo en perfekt desembergave til your girlfriend. I tillegg har jeg en gladmelding til absolutt alle der ute, for denne kalenderen her får dere faktisk 15% avslag i pris på ved å bruke rabattkoden KristinJul. Se her. Dennis! Den er kjempefin! Så har du 1, 2... Ok, jeg er spent. Skal jeg få åpne en luke? Skulle du åpne 24 med en gang? Nei, det vil... Det, jo, ok da. Nei, det er ikke... Vi var ikke så spent! Det er ikke lov det, Kristin! Du får åpne alt annet utenom 24, som er det. Jeg vil åpne 24 her. Nei. Skal du åpne... Ok. Ok, jeg åpner en luke. Skal jeg åpne 10 da? Ok. Er du spent? Jeg er spent. Nummer 10. Wow. Wow! Hva er det? Dette vet jo jeg alt om, siden jeg er jo rett fra sminkepanelet. Fra Makestyle. Det er en lipgloss. Det er en lipgloss. Du, den var jo superfin da. Jeg liker jo bedre sånn knæsjfarger, men likevel, det er faktisk en ganske stor lipgloss man får i en luke. Det er jo helt genialt! I luke 10. Mm-hmm. Jeg skal ikke røpe for mye, men det er bare greit å vise noe, hæ? Jeg går opp med 16 med en gang. Okay. Flytt deg. Og... Eyeshadow! Eyeshadow! Woohoo! Den var veldig fin! Hadde jeg bare kunne klart å ta på meg en skikke. Du er ikke så flink på det, du. Nei. Men til alle som er litt bedre på sminke enn meg, så er jo dette her genialt. Se den fine vann, med litt sånn skimmer i. Helsikken, den er jo dødsfin. Jeg vil åpne den bare. Jeg vil. Ok, åpne den til. Ok, åpne den til. Ok, nummer 9. Ok, ok. Det slapp. Åh, herregud! Ok, den der kan jeg faktisk bruke. Den der vet jeg hvordan jeg skal bruke, faktisk. Det er skorskorskpute! Ja, det er skorskorskorskpute! Dette er perfekt hvis man bruker foundation eller sånn BB-cream. Jeg bruker det av og til hvis det skal være litt sånn ekstra pyntet, rett og slett. Oi, den var veldig bra, Dennis. Ok, men nå... Ok, en til! Nei, nei, det er ikke lov. Kan jeg få lov til å åpne en siste? Nei, nei. Bare en til? Nei. Dere skjønner tegningen. Dette her er en fantastisk, fresh og fin og nydelig julekalender. Helt magisk. Folkens, 15% rabatt får dere altså ved å bruke rabattkoden KristinJul. Denne her må du bare kline til på akkurat nå, skal du få den frem i tide. Det finnes faktisk ikke en bedre julekalender enn den. Hæ? Det er i hvert fall en sykt bra julekalender. Det er faktisk det. Du sparer jo sykt mye tid på det her, tenker du og jeg. Og igjen til alle gutter. Good for your girlfriend, good for your girlfriend. Yay, da er vår julekalender i boks! Da er julen reddet her i Tofteskatten, holdt jeg på å si. Ikke der vi bor. Nei.
Julen er reddet her hos oss. Jingle bells. Kanskje vi skal begynne å pynte til jul. Vi vil ønske dere snart en god jul. Nei, det er alt for tidlig å si. Det er for tidlig å si. Men vi vil ønske dere i hvert fall en fin uke. Så ses vi en ganske snart. En Paradise Reaction-video er rett rundt hjørnet. Så stay calm, stay awesome, subscribe on our YouTube account, and follow us on our Facebook page, Dick Christian and Dennis. So Dennis har sett for mye på amerikansk YouTube, tydeligvis.